Yes. Ja, komm an. Der Peter Funk. Dann skal vi igjen. Ja, der ja. Flott det. Kjør på. Ha det. Ha det. Så braser vi rett i. Kom. Så greit jo det. Takk skal du ha. Takk for turen. Hils igjen. Han är bara på skjuter. Ja, men han har bast. Han har börjat spicka runt i minstbanan, men jag tänkte inte ganska mer tid. Otroligt. Här lilla tassen. Det är alla husen här ditt. Ja, det är det. Här är ganska många. Den där var i alla fall fett. Här är grillen igång, eller? Ja, grillen är surra runt här. Det går hönor runt här. Ja, vi må hitte på litt mer. Eh. Vi tok med noen pølser, det var det eneste vi fikk tag i. Jeg har spitt litt mer. Ja, han hadde jo bursdag i går, så jeg fikk... Hallo! En napp, ja. Ja, med mobilkamera. Overholderen er jo... Ja, vi har funnet en båd da, og jeg eier dette vannet her. Det er jo litt vanntunge. Ja. Vi tar vannet godt. Der har han en gapahuk som vi skal gå over natt i en gang, alle sammen. Og dette er veldig riktig, vi må utforske dette her vannet her. Det er veldig indre fredag, for sånn. Poenget med det, holdt på å si, eller? Nei, så kunne du styre av. Det var en spage på den, den knekken. Så var det tannhjul valg. Så kunne du se inn og ut tannhjulet. Ja, det er det. Ja. Det er det. Det er det. Ja. Nei, Saga så jo trygg ut. Ja. Ja, den så jo trygg ut, den der. Ja, det er det. Jeg skipper han i 250. Ja, i 250 kommer det til å legge på en... Jeg er jo alfa eller reodofelgen.no, som er det. Ha, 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 ha,
Skal jeg lyst? Ja. Vi må det. Ja, det gjør jeg. Ja, det er jo frambeid. Kjøkken. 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 Skulle du se som grillene? Ja. Jeg kjører ikke. Ta maven, må jeg. Ja. Du kutter på noe. Har du en kniv, Erik? Dette henger inn på kjøkkenet, på rett over ovnen. Ja. Det tøft med forskjellige bredden på panelen og alt det. Hva er det? 2 eller 3 da? Vi får 3. Vi får 3 til. Ja. Jeg rydder det. Nei, det får man ikke. Ja, veldig kul steng. Koselig skap. Det er veldig koselig hus, dette her. Det er veldig godt utnyttet. Ja, det er kjempe. Det er akkurat hva som tar køyde. Det er ikke veldig mer. Det er greit det. Her har vi soverom nå. Vi har litt rundt, vi har litt tatt der. Det har vi ikke gjort noe enda, vi har bare... Vi så vi trenger, den er akkurat min side, ja. Min side er 1,72, for jeg er jo 1,72 eller 1,71,5. Jeg kan akkurat ligge med helen og huet i... Og den andre akkurat ligger langs mellom Marie, den røde. Det er litt sånn langt, men det går akkurat da. Det er utrolig koselig. Her skal vi gå, hverandre. Kan vi se? Nei, Du kan ikke si Jan Banan så opp i den senga der. Ja. Jeg må bare se, jeg må bare se kvitt rommet, jeg må filme det her. Det var så idyllisk.